faen. Sitter nå og venter på Pia i bilen. Fordi jeg gikk jo tidligere, for vi trodde at jeg måtte skrape, men det måtte vi ikke. Jeg fikk redigert masse videoer i går, i natt, kan man trykke til. Fordi magen min var ikke helt enig med meg. Sånn som man har holdt på et par dager nå, eller et par dager, ja. Nå er vi jo på onsdag og holdt på siden fredag. Så derfor så fikk jeg ikke sove, jeg fikk ikke ro i kroppen nok til å sove, så jeg satt opp til 3:30 i natt og redigerte videoer. Men jeg ble ferdig da. Så nå skal jeg kjøre Pia på jobb, og så skal jeg dra hjem og slappe av litt, tenker jeg. Så får vi se hvordan det går med denne vridningen som jeg har fått. Det er absolutt ikke så vondt som jeg hadde på søndag. Det er det ikke. Men det kommer sånn innimellom. Og det er litt slitsomt. Bloggmessplanlegging. Tenk at bloggmess starter i morgen. Det er helt sjukt. Og jeg gleder meg. Åh. Ja, selvfølgelig gleder jeg meg, men det er helt utrolig allikevel. Ja. Jeg synes det er liksom, jeg synes det er mer liksom sånn rart å tenke på det at nå skal vi faktisk, altså på en måte fra nå da til 24 så er det jo bare de så er det jo bare julerelaterte videoer, unntatt unboxings og sånne ting. Men favorittene våre så er det langjula, ikke? Ja, men det er jo ikke til den 24. Nei, vi snakket jo om romjula i sted. Ja. Så på en måte alt av videoer, ideer og jeg og Guru sånn får nå, kommer til å være til neste år. Yep. Hvor sykt er ikke det? Vi har ikke fastsatt noe plan enda for hvordan neste år kommer til å se ut. Vi kommer video på det. Vi kommer til, det også blir vel i romjula. Eller blir det i begynnelsen av neste år? Hvis ikke det blir 1. januar. Ja. Vi skal i hvert fall lage en video på det sånn som vi gjorde i fjor. Vi skal vel også lage en ny sånn der en våre mål for 2017-video. Målet vi satt oss for 2016 ble jo møtt i hvert fall. Ja, de ble møtt ganske tidlig. Hva skal jeg si? Jeg vet ikke. Vi er nødt til å bli enige om, fordi at vi har jo den Kicks-kalenderen, og så har vi Bodyshop-kalenderen, ikke sant? Mm. Som vi skal åpne annenhver dag. Mm. Og derfor så må vi bli enige om hvem som skal åpne Bodyshop først i morgen, og hvem som skal åpne Kicks først i morgen. Ok, ja. Ikke sant? For det blir jo på en måte motsatt. Men du er jo ikke hjemme i morgen tidlig. Nei, men må vi åpne i morgen tidlig da? Neida, det er sant. Det er litt senere på dagen. Jeg har slappet av litt. Nå har jeg gjort meg klar, fordi jeg skal ut en tur og ordne litt æren og sånn. Greit å komme seg litt ut av huset, få litt bevegelse i kroppen, selv om jeg har litt vondt. Men ja, vi gjør det vi klarer, som de fleste. Jeg har på meg den ene genseren som jeg kjøpte på Primark. Veldig fin. Jeg har også tatt en sånn halvt opp, halvt ned frisyrer, og så har jeg krøllet liksom det nederste. Så det er litt nytt for meg. Men. Så det her er antrekket, genseren, svart tights, og så noen sånne vinterstøvler ting som jeg kjøpte i London i fjor. Jeg ser også nå at det er litt dårlig lys kanskje. Men ja, fint vinterantrekk det her. Jeg fikk kjøpt et par julegaver i dag. Jeg fikk kjøpt en til Pia. Ta-ta-ta. Og så fikk vi kjøpt siste gaven som vi manglet til pappa. Da har jeg dusjet og er klar til å dra. Jeg skal bare plukke opp Pia. Og så skal jeg til kjæresten, fordi vi skal spise middag sammen. Og så skal vi på kino senere i dag. Vi skal se på Doctor Strange. Og jeg gleder meg. Og jeg er skikkelig spent på den videoen. Filmen, jeg tror den er skikkelig bra. Og så skal jeg sove til kjæresten i natt. Og i morgen så er det da dag sammen med mamma. Men jeg har også noe jeg har lyst til å prøve å bake i morgen. Som jeg nettopp har tatt bildet av oppskriften på. Så jeg skal huske på å kjøpe inn det jeg trenger. Jeg har veldig lyst til å prøve å bake det her i morgen. Det var en oppskrift jeg fant i det nye bladet som har Linnea i seg. Og den saken om Linnea, den er en av de beste sakene jeg har lest på lenge, altså. Sånn helt seriøst. Jeg synes den saken var så fin.
Det kommer så veldig godt fram hvem hun er, og det liker jeg. Siden jeg har fått lønn i dag, og jeg skal være alene hjemme til middag, så kjøpte jeg meg sushi. Jeg har fått helt dilla på å spise sånn vegetarisk sushi, så det er bare avokado inni. Men jeg synes det er så utrolig godt, så jeg har bare tatt det i dag. Men det er jo ikke noe det, så lenge man synes det er godt. Og det her er fra Moss Sushi, som har byens beste sushi. Og jeg bare elsker de som jobber der og driver stedet, for de er så utrolig koselige. Jeg fikk kjøpt siste en julegave til Guro i dag. Jeg tror jeg har lyst til å kjøpe en ting til, men jeg har ikke helt klart å finne ut hva enda. Så jeg får se. Jeg har bestilt nå et par ting på nettet. Noe av det har kommet, noe venter jeg på, og så kjøpte jeg en ting til i dag. Og så tror jeg jeg kjøpte en ting i London, så har jeg kjøpt en ting i dag. Men jeg tror jeg har lyst til å kjøpe en ting til, men jeg bare har ikke noen ideer. I fjor så hadde jeg skikkelig mange ideer, men nå så er det liksom totalt blankt. Den tingen jeg kjøpte i dag, kjøpte jeg fordi at jeg vet at, jeg vet ikke om hun vet om nøyaktig akkurat det her, men jeg vet at hun liker... Ja, det er vanskelig å forklare uten å si hva det er, så ja da. Men jeg tror hun kommer til å like, det var poenget mitt da. Så nå tenkte jeg det at jeg skulle ta også, og hva jeg hadde tenkt å gjøre. Jo, jeg må skrive handleliste til i morgen, for i morgen så kommer mamma litt ut på dagen, når jeg er ferdig med det vi skal gjøre og sånne ting. Så kommer mamma, for vi skal filme en del videoer, så vi skal ha en YouTube-dag sammen med mamma i morgen etter at hun er ferdig på jobb. Og da skal vi filme litt matlagingsvideoer. Vi skal prøve å bli litt flinkere til å filme en del sånne mat på lørdag-videoer. På en måte at hvis vi har noe som vi kan filme til middag, for eksempel, da, så filmer vi det, selv om ikke vi trenger det akkurat i den lørdagen, så har vi det. Så nå blir det på en måte mat på lørdag-videoer til januar. Men det er jo ikke noe å være litt forberedt. Jeg må sette på, men det er kaldt her. Så, tja. Jeg tror ikke det er så veldig mye mer enn det jeg skal gjøre akkurat nå. Jeg tror kanskje jeg kommer til å sette meg ned og se på en episode av Scorpion. Og så må jeg ta ut batteriet av brannvarsleren, fordi at vi trenger nytt batteri, så den står og piper. Så jeg håper å bli smårar av den pipinga. Den kan ikke stå sånn i natt. Da kommer jeg til å bli gal. Let's do this. Jeg hater å stå på ting. Ok, ikke begynne. Det var lettere enn jeg trodde. Ha! I'm a freaking genius, og så må jeg bare ta ut batteri da. For ellers så hjelper det jo lite. Da må vi huske å kjøpe nytt batteri til den i morgen, for at det er ikke trygt å ikke ha batteri i brannvarsleren. Men jeg forestilte meg at jeg kom til å få sånn Phoebe fra Friends moment, der jeg måtte liksom virkelig gå løs på den med sko og kaste den i søpla og sånt, men det var overraskende enkelt. Når vi kjøper sushi på Moss Sushi, så får vi alltid med sånne rekeschips. Egentlig så smaker det ikke så veldig mye av det, men jeg synes det er veldig godt. Så nå tenkte jeg at jeg skulle kose meg med det mens jeg ser på en episode av Scorpion. Da sier jeg god natt og sov godt og ha en fin dag. Og så skal vi gratulere noen med dagen. Jeg vet ikke om Guro har gjort det, men jeg husker plutselig ikke hvem det var. Skal vi se. Det kan hende Guro har husket på det, for Guro pleier å være ganske flink til det. Skal vi se. Vi skal gratulere Rikke med dagen. Gratulerer så mye med dagen, Rikke. Håper du har hatt en kjempefin bursdag. Og så snakkes vi i morgen. Mwah!